Jeg synes det er veldig greit å bruke førskoleopplegget lekbasert læring. Det glir veldig greit. Det er veldig ryddig å følge. Boka er veldig lett å sette seg inn i. Så vi bruker årsplanen som en liten ramme, men det er ofte at vi justerer det i takt med barnas medvirkning. Hvor tror dere det blir mest vann å gå opp i den runde eller firkanter? Firkanter. Firkanter? Hvorfor tror du det, Tia? Som pedagog så har jeg lært at etter å jobbe med lekbasert læring, og det har enda større fokus på lek, tar leken i mye større grad inn i førskoleopplegget. Vi hadde en jente som ble hentet av mora en ettermiddag, som hun spurte hva har dere gjort på spireklubben i dag? Så svarer hun, mamma, vi har jo bare lekt, vi har ikke lært noen ting. Så den synes jeg egentlig veldig fint. Vi klarer å holde det veldig lekbasert, med å hele tiden tilføre nye elementer. Leken blir absolutt ivaretatt hvis de voksne har fokus på det. Det er vi voksne som må ha fokus på at lek er det viktige her. For å få fram legenheten i lekbasert læring, så er det viktig at vi som voksne er lekende voksne. At vi er til stede, at vi er der både fysisk og psykisk. At vi er til stede med ungene, og at vi selv er lekende sammen med dem. Litt av poenget her er jo at barna skal utforske. Barna skal selv finne mening med det de gjør. Det skal ikke være en skolebenk vi holder på, men det skal være lekbasert. Det som engasjerer barna i lekbasert læring, aktiviteten og lekene, er på en måte det at vi voksne er engasjerte. Vi voksne har lyst og er til stede og engasjere ungene og gjøre sånn at de får oppleve mestring. At gjennom lekbasert læring og aktiviteten og lekene så får man barn som er mye mer trygge på både hverandre og på voksne, for det blir i et trygt miljø. Førskoleopplegget bidrar til at barna får en god hverdag. Det å ha fokus på at alle skal mestre. Ingen skal sitte i en krok fordi de ikke blir sett. Førskoleopplegget bidrar til trivsel i barnehagen, både for barna og for meg. Jeg synes det er veldig gøy å jobbe med noe som gir mening. Det gir mening for både meg og for barna. Ja. Men må han finne ut noe annet for å finne ut om de er tyngre eller lettere? Jeg tror lekbasert læringopplegget bidrar til trivsel i barnehagen fordi det bygger på lekbasert læring. Det bygger på gode relasjoner og det bygger på trivsel. Jeg tror at lekbasert læringopplegget bidrar positivt til forberedelse til skolestart for femåringene. Det er noe vi også har fått veldig mye positiv tilbakemelding på fra skolene i vår kommune. Jeg vil anbefale andre førskolelærere å prøve ut dette opplegget. Ha fokus på at det skal være lekbasert. Bruk inquiry. Barna skal utforske og de skal mestre.